Identitetstyveri, hva det? Et eksempel på det hvis kriminelle bruker mitt bilde og utgir seg for å være meg. Kriminelle gjør som regel dette for økonomisk vinning. Det finnes mange måter å svindle på. Dette kan for eksempel gjøres via dating. Den som utgir seg for å være en annen, oppretter en falsk profil som gir et flott inntrykk, og så kommuniserer de med uvitende mennesker som blir sjarmert. De kan bruke lang tid på å kommunisere for å øke tilliten. Fram til den falske profilen begynner å be om hjelp, og de ber om mer og mer og mer. Det mye spill, og man spiller på følelser, og følelser kan være vanskelig å si nei til. Personen gjør dette mot flere mennesker og vet hvordan man skal spille på menneskers følelser. Dette profesjonelle kriminelle. Hvis du blir presset til å gi mer og mer penger, det viktig å si fra til en venn eller anmelde det til politiet. Det mange som opplever identitetstyveri. For eksempel hvis kriminelle allerede har samlet inn ditt personnummer og dine opplysninger som adresse og har den informasjonen klar, så får du en melding om at det krise og du må logge deg inn på BankID. Med en gang du fyller inn informasjon for å logge inn, har du i virkeligheten godkjent et banklån i svindlerens navn. Pengene allerede på svindlerens konto. Hvis du opplever å bli svindlet, og det kan skje med hvem som helst. Mange skammer seg og later som ingenting har skjedd. Da fortsetter de å svindle andre. Vi anbefaler å kontakte banken din, politi eller forsikringsselskapet ditt. Du kan være med på å stoppe svindlerne. Det også bra å prate med venner om dine opplevelser. Det mulig de kjenner seg igjen, og slik kan de unngå å bli svindlet. Jo flere som snakker om dette, jo vanskeligere blir det for svindlerne. Husk, dette profesjonelle svindlere som spiller på dine følelser. Og husk at dine følelser ekte. Det de som falske. Aldri gi bort BankID. Aldri logg inn på BankID hvis en annen person spør om dette. Aldri send penger til personer du ikke har møtt før. Det en god tommelfingerregel.